Ny samtale. I dag skal vi snakke om hva som trigger oss. Og hvordan vi takler det. Hva vi gjør for å gjøre en endring i triggerpunktet. Så, for mange kanskje, så er det at man får mye negative følelser overfor en ting er andre sin skyld, eller noen andre er dumme, eller burde gjort ting annerledes, eller sånne ting. Det er jo ikke det at jeg ikke streifer innom der. Men når vi jobber sånn som vi gjør, da, så ser jeg jo på de som har mulighet for å finne ut av hva er bakgrunnen bak. Så hvis jeg trigger på et eller annet, altså får en sånn mange negative følelser i forhold til en ting som har skjedd, så prøver jeg alltid å finne ut av hva er grunnen til det. Hva har din største trigger vært i det siste da? Det må være jula, egentlig. Det er bare 100 triggere for. Hva er det som trigger da? Hva er det? At jeg må gjøre mange ting som er på en måte ja, som er forventet av meg. Det trigger for meg. Ja. Så det vil si at ditt forhold til forventninger er hvordan det er? Ja, og der kom jo hele greien inn egentlig. Det at når, for meg, når det forventes mange ting som jeg ikke har behov for å gjøre egentlig, da, det er ikke noe jeg har noe indre driv av å gjøre. Jeg må gjøre mange ting, du må gjøre sånn og sånn og sånn, og skal du oppføre deg sånn og sånn og sånn, og mange sånne uskrevne regler da, som jeg ikke føler noe indre driv av, så har jeg store problemer med å gjøre de. Så har jeg alltid vært. Men i jula så er det jo mange av de da. Og da går det jo på det forventningene. Og hvis jeg da spør meg hva er det som er så ille med det, så er det jo det at jeg undertrykker meg. Ja. Du må gjøre noe du egentlig ikke har lyst til. Ja. Og det er jo ikke det at jeg ikke har lyst til å glede andre, men det er det at det er forventet at jeg skal gjøre det. Det er påtatt på en måte. Ja, eller det er en regel på en måte. Det er en... Ja. Litt som en sånn hat som tres ned. Det kommer ikke fra røttene og innenfra. Nei, nei. Men ja. Et eksempel da. Ja, det er å... Gud, det er mange ting. Det er alt fra pynte i juletre til... Ja, nå må jeg pynte her, liksom. Nå må jeg gjøre det hyggelig her. Og pynte masse greier, og juletre, og som jeg kjøper masse julegaver. Og så må jeg... Ja, alt fra å pynte meg på julaften til at nå må jeg være fin, nå må jeg gjøre sånn. Alle disse må-greiene. Hvor tror du det stammer fra? Hva kan rotårsaken være? Jeg tror det har i forhold til oppvekst, selvfølgelig. Altså, det var mange ting som var såpass slitsomt for meg, at som jeg følte drain, det føltes draining da. Det føltes at det tapper meg. Og hvis jeg da ikke har, eller jeg har følt at jeg ikke har så mye energi da, eller jeg har ikke så mye å gi. Fordi jeg har opplevd mye greier og sånne ting da. Og da bruker jeg på en måte opp den energien på ting jeg ikke vil gjøre. Og det føles veldig, veldig uvalg. Men hva slags teknikk vil du ha brukt for å på en måte bearbeide det da? Da går jeg inn og så prøver jeg å finne egne, altså det pleier jeg egentlig å være ganske god på, men når det blir så mange ting sånn som i jula, så sliter jeg. Men det jeg gjør, det er å finne mine egne grunner til å gjøre det. Sånn at, for eksempel i går snakket vi om pynting da. Jeg er sånn som synes det er, altså jeg er ikke så opptatt av det. Jeg ser at det er hyggelig, men jeg ser ikke det så veldig. Jeg driver ikke å stirre på ting. Jeg får ikke følelse av det. Jeg er ikke så veldig sånn
pyntet av mange sånne små duppetitter. Det blir bare, nei. Men det jeg gjør da, det er at hvis jeg da, i går lagde jeg et sånt fat da, med lys og greier, og julepyntgreier og sånn rundt, og så sitter jeg og stirrer på det til jeg føler at det føles godt for meg da, å lage det. Hva slags tanker har du rundt den stirringen da? Hva er det du tenker for at det skal føles godt liksom? Da går jeg inn i, hvor jeg ser på lyset, og så ser jeg så fint det er i forhold til det sølvfatet, og så går jeg inn til en sånn diamantgreie, eller sånn, som jeg står der, hvor den blinker fint i forhold til, og så begynner jeg å sette pris på en måte det visuelle da, rundt det, og så dyrker jeg det litt sånn overdyrking på en måte da, men jeg sier til å snakke til meg selv, og så når jeg da overdriver det veldig, så begynner jeg å kjenne følelsen inni meg på at det er hyggelig, så sprer den seg, og da på en måte har den over tatt i stedet for den der frustrasjonen på at jeg aldri får det, det ser jo ikke bra ut, liksom. Spennende. Hvordan er du det for etter noen? Nei, jeg er jo selvfølgelig motsatt. Altid motsatt. Ja. Jeg elsker å pynte og dille og dalle til jul. Jeg blir nesten litt sånn... Nei, jeg koser meg med det, rett og slett. Det jeg ikke koser meg med er å opp på loftet og hente og styre og ordne. Den, ja. Den delen, og rydde etterpå, sånn uken etterpå. Det synes jeg ikke er gøy. Men det når det er tatt ned, og det er gjort klart, liksom, og skal sette opp juletre og overraske ungen og sånn, det synes jeg er kjempekoselig. Og da setter jeg et ekstra mye stearinlys, og de tenner jeg hver eneste kveld. Koser meg med kraften av stearinlys og jordpynt. Nei, så der er, det er en positiv ting for meg, men nå er jeg veldig visuell, og jeg liker det visuelle rundt meg. Jeg er nødvendigvis ikke så opptatt av sånne noter og sånne ting, men den der koselige stemningen, den gir meg masse. Før, så, når jeg bodde alene, før jeg fikk barn og alt det grann her, så pyntet jeg ikke til jul. Og da var det ikke nødvendig, da var jeg ikke hjemme heller. Så nå har jeg lært min strippa for alt. Men det har nok blitt en sånn voksen greie etter at man fikk barn. Hvor det er gøy å overraske med at juletreet har kommet inn og sette frem pynten. Ja, bygge pepperkakehus og alle tingene. Ja, men det er nok den kreative greia med det, å skape og lage et utseende, lage en stemning. Alt det blir bare ødelagt for meg at det er forventet at jeg skal gjøre det. Ja, ikke sant. Hvis jeg skulle sagt for eksempel i februar bare, åh, nå pynter vi et jul, da hadde jeg sikkert hatt en helt annen greie rundt det. Ja, det kan gå til nå. Gjør det da. Jeg skal gjøre det. Folk synes sikkert det er litt spesielt, men... Men i og med at forventninger blir da en trigger for deg, så er det jo spennende å se hvordan du kan... måtte bearbeide den litt da, myke det opp litt. Ja. Men jeg går jo veldig, og så er det med en gang jeg setter meg ned til julemiddagen på en måte, og på julaften, da går det over. Da er det greit. Så det er alle de tingene man må gjøre før. Og jeg elsker jo, for når 1. desember har kommet for meg, da har jeg sånne planer om å kose meg hver ettermiddag. Det blir en helt annen ro enn resten av året. Da setter jeg opp en litt sånn plan på den dagen skal jeg tilbake, så den dagen skal jeg gjøre sånn. Ja, men det er hyggelig. Ja. Det er hyggelig, og adventstjerne og det lysgreiene og det der, det er hyggelig. Det koser jeg meg, og lyset med hele... Det er akkurat den der rett før jul, også mye å gjøre, masse sånne... Også hit og dit og det. Da ble jeg veldig... Ja, kanskje det er derfor jeg begynner i september. Ja, ikke sant? Det kan hende, ja. Jeg har jo forutbestemt at jeg skal ikke ha stress fra 1. desember til 24. Så har jeg bestemt meg for på forhånd at det skal ikke bli stress. Så julegaver, det tar jeg over tid i stedet for. Og ja, for jeg vil ha den førjulskosen. Det er viktig, men i sekundene julaften er ferdig, så er jeg ferdig med jul, jeg. Men da synes jeg romjula synes jeg er kjempeværlig. Da kan jeg nyte lysa og... Ja. Nei, da er jeg ikke ferdig med. Da har jeg hatt jul lenge.
Da er det mer irriterende. Da er jeg trigger på det med mat, da. Mas, mat og spising. At det står fremme nå hele tiden, hvis man er på besøk hos mamma, for eksempel. Hvor det blir en sånn pliktløp på mat og spising. Man spiser mye frokost, mye lunsj, mye middag, mye. Altså, det der blir noe greier for meg, som jeg trigger noe veldig på. Jeg koser seg med en stål på, og så når kvelden kommer, så bare, åh, gøsj, nå har jeg spist så mye crap, og så begynner man å straffe seg selv. For, så det kan kanskje, det er det som legger demperen i selve romhjula, da. Når maten begynner, liksom. Mens, nå må vi spise opp. Ja, det vil, nå har jeg kjapt så mye at vi må ete opp alt, liksom. Vi kan ikke kaste noe mat, og da får jeg sånn her, åh. Så der har vi det også et pliktløp, som jeg ikke setter pris på. Og så har jeg nok dårlig selvkontroll på det med mat. For mat for meg er stemning og koselig. Når det blir for mye koselig og for mye stemning, så vet jeg hva det fører til, på en måte. Mm. Så da blir det en sånn dårlig greie igjen. Så det er jo en kjempetrigg for meg, da. Som jeg driver og jobber med å finne ut av hvorfor. Ikke klarer å... begrense det, eller hvorfor skal mat og kos være linket så veldig tett, liksom. Ja, det er viktig det, men kanskje ikke i sånn grad. Kanskje? Vet ikke. Hvilke trigger er dere? Hva er det som trigger dere mest? Og hva tror du er grunnen? Er det deg, eller er det de andre? Alle andre? Det er alltid deg. Ha det.